Store deler av året så lå uksøvden til fjells. Og det under et slik opphold at en møter på den mietende forfatteren Mikkjel Fønhus. Fønhus og uksøvd er ute på vinstere og fiska, og naturligvis har uksøvden med fela. Det var overlet med ordet til Mikkjel Fønhus. Ola har endelig fått stemt fela. Her er en stor sal å spille i. Hedalsmuen og Skage danner veggene mot øst og vest. Det er høyt under taket, men springeren er som skåret ut av fjellinjene. Det er samme leikende, kåte rytme, samme drøm om troll og tusser som ute i de kveldsblå daler i synsranda.